Jeg har vært i et avstandsforhold siden starten av april, da han dro inn i militæret. Jeg syns egentlig det er litt greit. Det er jo, det går litt opp og ned, men jeg liksom syns at det er greit, siden i ukedagene så har jeg på en måte mitt å styre med fotball og skole. Og han har jobb, så det er liksom ikke noe problem. Jeg kjenner jo at det blir mye misforståelser når det er så mye over telefon. Og at det kanskje kan bli lettere å komme i en krangel, f.eks. Men vi pleier å løse det ganske greit. Hittil, i hvert fall. Det var ikke så veldig vanskelig å ta det valget med å flytte ned hit, fordi han var jo da i militæret, i tillegg til at ja.